Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. I dag så er jeg her med en fyr, og vi skal bestille pizza. Men vi skal gjøre det på en litt spesiell måte. Vi skal bruke denne, som kalles for stor i kjeften. Hvis dere har spilt det brettspillet, det er sikkert mange av dere som har gjort. Vi skal ringe Domino's og ha den her i kjeften. Hvis jeg snakker, så skal jeg bare vise dere hvordan det ser ut. Sånn ser det ut når jeg snakker. Så det skal vi prøve nå, mens vi bestiller pizza på Domino's. La oss se hvordan det blir. Hei du, jeg gjerne vil stille to medium pizza. Jeg har levert på døra. Ja, og den ene pizzaen, Ronny. Ja, medium, jeg tror det. Ja, og så den andre, Riff. Ja. Riff. Hvem heter det egentlig? E-I-F-F. Riff? Ja. Jeg kan godt ta det, ja. Begge to andre kanskje bunnet? Ja, gjerne. Vi kan ta litt dressing. En stykke to? Jeg tar to. Totalt blir 3.32-30 minutter til 50 minutter, det er ikke noe. Ja, ok. Ok, folkens, nå har vi bestilt pizzaen. Så nå skal vi bare vente i 30-50 minutter, og så kommer pizzaen på døra. Så får vi glede oss. Så ja, da ses vi da. All right, folkens, nå skal vi ned og hente pizzaen. Vi tar kvitteringen her. Nydelig. Ha det. Takk. Ha det. Hva er det, folkens? Jeg er bare å spise pizza da.